Ja, nå må du stoppe hesten, den trenger vatten. Slapp helt, han hesten kan gå. Mange kilometer til. Ja, men nå er vi jo helt nede på reservetanken her. Du er på reservetanken. Nei, jeg er ikke på reservetanken. Bilen er på reservetanken. Men det er noe charge, kare! Stopp og lade, sier jeg. Nei, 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 det går fint. Gjennom alle tider har vi vært her, med små og store uheld. Ja, der var det tom for batteri, så... Men det er jo fint her, da.